Jo, altså kunne du spilt rusmisbrukere? 100%, men jeg vil ikke bruke det ordet da. Det føler jeg litt stigmatiserende ord egentlig. Exakt, ja. Rusmisbruker, jeg sier rusbrukere, så slipper vi liksom at... Interessant, for her, som du kanskje gjetter etter allerede nå, dette her et område jeg ganske naken på. Ja, ja, og det ikke farlig å si feil. Det ikke farlig å si feil, nei, for liksom, det ikke bare... Jeg bare liksom, sier det. altså, jeg bare sier det. Ja, ja. Nei, men altså, det har, hvis du skal rate da, nå skal vi ta liksom junkie. Det er jo mye verre. Junkie er verre, ja. Junkie, narkis, ja. Piltrine, guffis, jeg vet faen. Hva sier rusbrukere selv da om... De er sikkert forskjellige. De sier sikkert helt forskjellige. De sier sikkert feil de også, men... Eller, altså alle sier jo feil. Ja, ikke sant? Ja, men hva er det? Det er litt interessant hvorfor vi har endt opp med, altså på dagligtalen, rus. Du misbruker rus. Ligger det da på en måte da man bruker for mye av det? At det liksom, så lenge du bruker litt rus, er det greit, men hvis du bruker for mye, så er det, da er det rusmisbruk, og da er du en av de på en måte som... Da er du en av de. Ja. Og det er jo derfor jeg på en måte sier, nei, ikke si det, fordi at... Altså... Det er en båssetting, men på en måte, altså på en måte betegnelsen er kanskje ikke nødvendigvis helt feil heller. Men at det på en måte er sånn, det finnes bedre ting. Men jeg tror det er at ordet har på en måte gått sin gang, og så fått, ja. fått et stigma rundt seg. Mm. Men så er det jo litt sånn her, hvem er det som bestemmer hvor tid er et misbruk, liksom, eller ikke? Eller, jeg vet ikke. Herregud, folk som har rusproblemer, ja. De er jo der ute. Definitivt. Det er veldig binært, da. Sånn rusproblem fra, liksom, når er det går fra null rusproblem til... Men sant, en rusmisbruker, du tenker ikke på en alkoholiker da, for eksempel. Nei, det er en rusmisbruker. Men han har jo et rusproblem. Ja. Så det er jo litt det at... I de her begrepene så går vi oss litt vill i at det er oss og de. Vi kan jo egentlig hive på både, så på en måte hvis du får veldig dopamin av sosiale medier og mobiltelefonen din, så er det på en måte en slags, det er et rusmisbruk det også. Jeg liker det du sier. Ja. Eller hvis du liker å, er litt for glad i å hoppe ned liksom, fjellskrenter i sånn der flaggemusdrakt, på en måte, at det er rusen din, så er det på en måte hvis du... Da sier du at du er en adrenalin-junkie. Adrenalin-junkie? Da er det positivt, da. ja, men ja, da er det ikke så kult. Ja, ja. Fordi da gjør du noe, det er greit. Ja. Det at du bare gjør noe helt livsfarlig greier, det er... Ja. Og arbeidsnarkoman, også veldig positivt glad, da. Det er sånn, bra person, jeg er arbeidsnarkoman, jobber for mye, men faen skal han stå på. Nei, hun mener jeg, han. Ja, hen mener jeg. Familien sin, sikkert at det er dødskult. Liksom. men ja, nei, det er mye ordbruk og snubli, men det verste er jo, eller, hva skal jeg si? Jeg har laget en sang som heter Vi går opp, og det er jo en ruspolitisk sang som jeg har laget fordi at jeg føler at det er veldig mange misoppfatninger av ute og går om en ruspolitikk og hvorfor vi gjør de tingene vi gjør, hvorfor vi mener at denne oppførselen er liksom mye verre. Denne selvskadingen er verre enn annen type selvskading, på en måte. Om å straffes i det norske rettssystemet. Men hva er det som engasjerer deg med det her, da? Nei, jeg tror at den norske ruspolitikken er bygd på, eller adoptert fra USA. Og der har de hatt en war on drugs, som man i senere år har fått masse informasjon om har vært tuftet på feil grunnlag. Da. At, la oss si, i 1968, Richard Nixon sin valgkamp og følgende regjering, der er jo det for eksempel en fyr som heter, hva er den heter? Eric...
et eller annet, så kommer jeg ut i ettertid og sier at de to største fiendene våre, det var svarte, og det var hippier. Mm. Og måten vi kunne kontrollere de på, det var å svartmale den svarte befolkningen som heroinbrukere. For da var det mange som kom fra Vietnamkrigen og sånn, og rundt den tid, eller Korea og Vietnam rundt de årene der. Mm-hmm. Som gjerne sleit med det. Men de kan svartmale de svarte med heroin, og vi kan svartmale hippiebevegelsen med marihuanabruk. Og vi kan jo ikke kriminalisere hverken svarte eller hippier, men vi kan ta de på dette, og dette kan vi bruke som et politisk virkemiddel. For å både få stemmer og for å kontrollere folk. Og så videre på 80-tallet så lagde jo både demokraterne og republikanerne en sånn helt elendig enighet om at for eksempel ja, vi må slå tilbake mot narkotika. Vi gjør det sånn at crack det får en 100 ganger hardere straff enn kokain, selv om det, altså crack er noe du koker av kokain. Så det er egentlig samme stoffet, men crack er jo en billigmanns versjon for fattige, eller som blir solgt i de fattige strøkene, sånn at mens kokain er liksom et festlig rikmanns dop, altså på denne tiden i hvert fall. Ja, og crack er det som du vanner ut, du får mer volym av den konsentrerte mengden, eller? Ja. Så det at straffen er 100 ganger hardere for crack, gjør jo at de du arresterer og setter i fengsel, de er jo fattige folk. Mens kokain, så er det egentlig, altså, de får ikke så hard straff. Så det er liksom det er jo ikke dette vi har adoptert, sånn svart kopi i Norge, men det er jo litt sånn samme effekten strafferegimet gir da. For til og med i Norge nå i disse dager så er det undersøkelser som viser at på østkanten i Oslo så bruker ungdom mindre narkotika enn på vestkanten. Men hvis du er et barn av arbeiderklassefamilie fra østkanten, så har du 6 ganger større sjanse for å bli straffet. Og det er jo på grunn av at de blir stoppet oftere, de har mindre steder å være inne, de er mer ute på gaten. Det er liksom, ja, de har rett og slett litt dårligere sjanse i møte med politiet. Og, så de kommer dårlig ut av... Tenker du at det er sånn numbers game, at det type visst av politiet... Nå tenker jeg veldig i The Wire, jeg husker så veldig godt på en måte det nummerspillet i The Wire, hvor du måtte pumpe opp liksom kriminal, få en bedre statistikk. Likas å dra frem The Wire. Ja. Ja, men liksom, det er jo på en måte, husker du liksom den, jeg vet ikke hvilken sesong det var, det var helt en sånn fokus på, ja, med statistikken, ja. Og så manipulerer statistikken, og det er sånn, visst av politiet, sånn type, ok, vi må få liksom på en måte, vi må ha flere, vi må ha en bedre andel på en måte, liksom på en måte. Det er jo lavtrengende frykt. Og, ikke sant? Og da på en måte, det er mye vanskeligere å som på en måte avdekke, de skal si, hvis det er et 50-50 rusforhold mellom Oslo og Vest og Oslo Øst blant unge mennesker, så er det på en måte, ok, men her kan vi faktisk gå på gaten og få ganske god utdeling da, per sjekk da. Ja, og så tror jeg det at de tenker at, ok, mørke gutter med Moncler jakke, de er mistenkte. Så det, ja, det er jo det at der du leter, finner du. Ja. Men det, jeg tror det er helt riktig at det er lavt hengende frukt og lett å få statistikk på. Men så er det ikke bare liksom minoritetsungdom som kommer dårlig ut av det. Det er jo også gamle kjenninger av politiet. Mm-hmm. Og da, altså, du kan bare se på sånne politiserier som de siste 10 årene på norsk TV, der det er liksom TV-underholdning at ja, der, hun der
stakkars dame som de vet har blitt tatt for narkotikabruk før, så ser de hun tusle rundt på en parkeringsplass klokken 12 om natten og bare, ja, går det bra med deg eller? Ja, ja, du ser litt nervøs ut, ja. Og så tar de hun med i arresten og egentlig gjennomfører noe som er en voldtekt. Altså de stripper og sjekker i skrittet eller opp i greiene. Mm. Og det er jo liksom et TV-overført overgrep. Det er ganske vilt å tenke på at denne jakten på narkotika og tanken om at liksom det, narkotika er så stort onde at du kan se på folk som bare et ledd i et kriminellt nettverk liksom, at en dame som egentlig bare er på vei hjem må plutselig bli sjekket fordi at hun oppfører seg nervøst når politiet finner henne liksom. Eller, mm-hmm. Det at det finnes blålys, og jeg husker ikke hva alle de seriene heter, men forskjellige sånne serier der man liksom lager reality-underholdning av folk i sårbare situasjoner uten noen tanke om at dette er et overgrep som skjer. For ja, jeg synes at det er lite verdig. Ja, det er lite verdig, men det er et veldig det er veldig betegnende for hvor lite vi har brydd oss om rettighetene til folk som bruker rusmidler som ikke er alkohol. Men det er det det koker ned til, på en måte, hvordan alkohol har et slags free pass i samfunnet, og er noe som har vært der lenge, og som har på en måte mye verre skadevirkninger, er vi jo ganske sikre på, på en måte, på lang sikt og ved høyt bruk, kontra på en måte, skal vi si, de minst belastende narkotikummene? Ja. Ja, altså, alkohol er jo, det er jo mer skadelig for kroppen din enn cannabis, LSD, sopp. Mm. Og ja. Ja, ja, helt klart. Det tror jeg jo... ja, det er ikke godt å si. Altså, hvis du jobber i liksom, skal vi si, etat, eller er en offentlig forsker på offentlige midler, så er det kanskje, modererer man seg kanskje litt i større grad der, men det er jo mye som tyder på sånn at både sånn, tilgangen og sånn, ettereffekten på alkohol er ganske voldsom. Men altså, jeg er jo ikke inne på rusdebatten i det hele tatt, på hva, liksom, hvordan ruspolitikken fungerer og kjenner vel litt til mekanismen og på en måte hva problemet med liksom det juridiske og liksom på en måte hele systemet, men jeg tenker at sånn der, det eneste på at jeg bidrar med inn i debatten her, det er på alkoholsiden, at det er sånn at man setter og jeg er ikke nødvendigvis på en måte sånn antiliberal når det kommer til disse her type tingene som du nevnte nå da, men når det kommer til alkohol så er det sånn det er en sånn kulturell komponent der, som på en måte sånn, som man ikke kan se bort ifra. Da, så på en måte sånn, og jeg er helt enig på det der. Men det er jo fordi du kjenner til det. Ikke sant? Men det er ordsaket, når man sier at hvis alkohol liksom hadde blitt introdusert i morgen, så hadde det blitt forbudt. Og helt klart. Men altså, det er sånn, det er, alkoholen definerer så ekstremt liksom, stor del av historien til liksom, de europeiske eller vestlige historier, at, og det er en slags sånn enorm sosial komponent, på en måte. Det er så bakt inn i samfunnet og kulturen vår, at det er vanskelig å se for seg liksom, at det skal bli fjernet og konsekvensen av det, men at det kanskje hvis man har sett bort fra alkohol i den rusdebatten, tror jeg kanskje har vært litt sånn formålstjentlig da. Ja, ja. Men det er jo mange kulturer der andre rusmidler enn alkohol på en måte er mer fremtredende. Og hvis vi går tilbake til USA igjen da, som er litt sånn utgangspunktet for vår ruspolitikk, så er jo det liksom der var jo liksom cannabis noe som en fyr som heter Harry Anslinger, som jobbet i, var det CIA? Jeg tror det er CIA. Oh, litt sånne drunk facts, så du kan kanskje... Jeg tror, ja. Harry Anslinger, han hadde jo en kampanje der han var en av de som på en måte gjorde at man begynte å kalle cannabis for marihuana, fordi at det var noe meksikanerne brukte.
Og det hørte, det høres litt mer som Tijuana. Eller liksom, det høres litt latin ut. Så, og der jo igjen det at liksom de har brukt hva skal jeg si, lovgivningen og kriminaliseringen av et stoff for å kunne kontrollere en del av befolkningen. Liksom. Mm. Men hva, og fremmedgjøre en del av befolkningen, og demonisere. Ja. Til norske forhold, altså, hvor står du liksom i forhold til på en måte sånn legalisering, liberalisering av de forskjellige typer som marihuana, cannabis? Jeg vil jo gå rett til en god regulering av cannabis, sopp, LSD. Og det jeg sier bare de tre først, fordi at det jeg tror er liksom som politisk nærmest, eller realistisk da. Mm. Og det, men ja, jeg har jo ikke en sånn partiplan enda. men jeg vil begynt her da. Men er det, altså det her med rus, er det noe som på en måte har fulgt liksom, på en måte, helt fra ungdomsårene dine, at du har liksom sett på en måte både rusens effekter, gleder, nedsider og konsekvenser på skjebner, og på en måte, det har vært liksom en del av mye av ungdomshistorien din som på en måte har, liksom, har vært frem på minnet ditt liksom, hele veien, at liksom, det er noe som du har brydd om? Ja, og at det er noen som på en måte det går dårligere med, men ja, eller og at det er noen som lettere blir fanget opp i noe. Mm. Mens jeg som altså, jeg som en hvit, søt, blond gutt, alt jeg trenger å gjøre er å ta på meg noen klær som passer. Og så kan jeg på en måte smyge meg gjennom det meste. Hva tenker du altså at du... For det er jo et system som rammer skjevt. Det er jo litt det. Mm. Som, ja. Men du tenker mye på at liksom, du ser ut som en gammel hunter-gatherer fra Skandinavia som gir deg... Liksom visse på en måte... Nei, jeg ser ut som jeg tar på alversjakken. Sånn, det er jo ingen som... Jeg kunne jo hatt 3 kilo i sekken, nei. Men mens min kompis, han hadde kanskje ikke men, sånn, gått igjennom det. Se bort fra liksom, på en måte hudfarge og på en måte det eksteriøret. Altså, det er jo mye på... Jeg har opplevd at mye sånn venner jeg har sett som på en måte har havnet ut på... Det er liksom på en måte en... kanskje vel så mye på innsiden som personlighet, hvem som faktisk kommer inn i det og ikke kommer ut av det, og altså på en måte noen som på en måte eksperimenterer, og skal vi si, det er en sånn, litt sånn type, skal du la rusen på en måte, det blir veldig forenklet, eller skal rusen styre deg, eller skal du styre rusen på en måte, hvor mye på en måte, at du tar den rusen når du trenger den for en slags stress relief, eller på en måte skal du liksom på en måte la rusen ta overhånd og bare la det bli en normalisering da? Det er veldig på en slags veldig fra person til person, veldig individuelt. Ja, og jeg tror det er helt altså tallene viser jo at de aller fleste som prøver et alternativt rusmiddel, de blir jo ikke avhengig. Eller liksom, de utvikler jo ikke en problematisk forhold til det. For det er et argument at liksom, både hasj, marihuana, kokain er liksom en gateway-greie til det neste. Ja, det er jo bare tull. Eller liksom, hvor skal du begynne å telle? Da er jo sigaretter, eller liksom, de som norske politikere som går rundt og går ut og sier at alle narkomane har begynt med hasj. Så altså, da sier du også at alle har blandet hasj med tobakk. Mm. Så alle begynner med tobakk. Ja. Men det, ja. Det... Men er det en liten sånn snev av sannhet i det type at det faktisk lett rus avler tyngre rus? Er det så på en måte, er det noen som... Jeg har jo sagt åpen podcast mange ganger at på et eller annet tidspunkt skal jeg prøve sopp. En gang på et eller annet tidspunkt kommer jeg sikkert å prøve det sted. Men jeg har jo knapt røkt en sigarett hele mitt liv. Og så blir lytterne sure, for du må slutte å prate om det, for du må bare gjennomføre det, og så holde kjeft, og så bare komme og prate om det etterpå. Så, men, sånn, det, og der ser jeg for meg sånn type, hvis jeg får sans for sopp,
teste ut LSD. Og så så på en måte, jeg så en jævlig bra dokumentar på Netflix faktisk tidligere uka, på en måte om som var delt inn i 4 episoder, det var vel LSD. Men det jo ikke avhengighet, så, det du snakker om har nei, ikke høy avhengighetsgrad. Nei. Men det jeg tenker på en måte er litt sånn nysgjerrigheten i det, for min egen del, på en måte, nå har jeg prøvd ut det. Mm. Ok, men hva var det neste? Altså, på en måte, ecstasy. Jeg må jo nesten teste ut det, siden jeg tester ut de andre tingene, for liksom å se på en måte effekten ut av det. Og jeg er en veldig nysgjerrig person, og blir bare mer og mer nysgjerrig jo eldre jeg blir. Så for meg ville det vært et slags stigespill på en måte sånn nesten, hva er de forskjellige tingene, og hvordan fungerer det? Og det, på en måte, det er jo en slags sånn, på en måte, gateway, eller sånn nysgjerrighetsstige der, at på en måte, hvordan kan du få et enda mer kick av det forrige du prøvde? Ja, men gateway-teorien er jo sånn at du ender opp med å ta heroin sprøyten i armen liksom. Og det at liksom det er endestasjonen. Ja, og at du leter etter eller liksom det skal prøve ut det jo. Ja, sant. Det bare kjør på. Ja, ikke sant? Det, alt er lov. Ja, herregud. Altså det er legalisert nå. Nei, men det, man må jo skille litt liksom sånn der avhengighets behovet for å ha en avhengighet, da, eller liksom for å være avhengig av noe. De som, jeg tror at veldig mange av de som har tunge rusproblemer som de ikke kommer seg ut av, så er det masse traumer som gjør det vanskelig. Eller liksom, jeg har jo ikke de traumene, så for meg blir det litt vanskelig å si hvorfor folk gjør det de gjør, liksom. Men ja. Hva er stridens kjerne her da, sånn helt i bånd? Er det det at man på den ene siden er det, for hvis man eksponerer opp fullt opp, at det flere blir eksponert for type milde narkotika som ikke nødvendigvis er avhengighetsdannende, så vil vi da ha et større volym av mennesker som potensielt også kan rote seg bort i verre ting, at vi da både vi hjelper på et sett og vis da de tyngste brukerne, som på en måte at vi kan gjøre det gjennom medisin og regulere og den type ting, men samtidig så er liksom baksiden da at vi eksponerer og får flere kan eksperimentere og teste ut og havne ut på. At vi får da på en måte at det er vanskeligere å for eksempel forhindre liksom at tenåringer eksperimenterer med for tidlig før liksom hjernen er utviklet og den type ting, da, som er også en sånn bekymring for mye av det. Mm. Ja, jeg tror at de som er imot en regulering og legalisering, de er jo redd for en sånn økt ungdomsbruk. Jeg tror at det er en veldig jeg tror ikke du vil se en veldig stor økt ungdomsbruk. En marginal økning vil du sikkert se, men du vil også se altså ja, men hvordan vet vi? Altså på det, ja, det blir jo, har vi liksom nei, noe å lene oss på der? Sånn type du har jo, erfaringer? Du har jo Uruguay, Portugal, Kanada. Men det er liksom forskjellige modeller. Da. Altså noen gjør noen stoffer, noen... Ja. Men dette har jo bare skjedd for sånn... utenom Portugal, så er jo det ganske nylig de fleste landene, så det er jo liksom ikke en sånn sikker empiri på 3 år eller 4 år eller noe sånt, så alt blir jo litt sånn der... følet uansett, men det jeg tror som alle bør ta notis av. Mm-hmm. Det du ser fra Portugal er jo det at overdosetallene går så utrolig langt ned. Så jeg føler liksom at det at du får en høyere bruk av stoffer som ikke er dødelige, det er jo en grei pris å betale for å holde flere folk i livet, liksom. Det er jo liksom overdost. Altså, det var 324 folk som døde i fjor, eller i forfjor her i Norge, liksom. Det er jo veldig interessant. Jeg vet ikke hvor mange som døde på veiene, men jeg tror ikke det var så mange. Tenk deg, det er et filosofisk spørsmål som bare sånn fra toppen ut, at hva er samfunnet eller, og menneskeheten mest gjennom? Hvem er det vi prøver å hjelpe? Hvem prøver vi å skjerme? Det er jo det, liksom. Det er det. Men hvordan vil du veie dette her da, sånn at hvis du har en, vil du ha hatt en veldig, veldig stor andel av tunge brukere
som da egentlig sliter med rus, men da på en måte er beskyttet av et slags system som regulerer bruken, at de kommer aldri til å ta overdose for at de hele tiden er der, og at den gruppen der blir veldig stor med det systemet, kontra prisen av å miste de som tar overdose der. Så vil du tenke, hvis den gruppen der, hvis man setter det opp mot hverandre da, det er jo en sånn umulig sammenligning, at hvis du på en måte skal forhindre flest mulige overdosedødsfall, vil det da innebære at du får en enormt mye større gruppe med tunge misbrukere i den andre enden? Var det forståelig? Jeg skjønte ikke, hvorfor skal det bli så mange flere tunge misbrukere? Nei, altså hvis du får ned tallene av antall overdosedødsfall gjennom å liberalisere og regulere, og da prisen for å liberalisere og regulere vil også innebære at du får en veldig større gruppe av tunge brukere. Ja, nej men jag tror ju så det tror inte det blir kan man säga att eller ja. Jag vet bara så jag tänker hvis man liberaliserar eller regulerar att du gör det mer tillgängligt så vill det oss på något då sån efter allt att döma så blir ett större volym av tunga brukare men då har man då ett system som gör att man förhindrar att dessa överfall nej överdos dödsfallen men att kanske gruppen av tunga brukare vill bli större då. Som de vil aldri dø, for de vil alltid på en måte ha tilgang og bli regulert på det, men de vil kanskje sannsynligvis aldri komme ut av det heller, fordi det er, og det er en større gruppe. Så det er bare sånn. Ja, nei, men for meg så er jo målet at folk får verdige liv. Ja, men et verdig liv føler seg definert av at du aldri tar et rusmiddel. Liksom. Folk har jo helt forskjellige behov. Mm. Hvis det er noen som ja. Det folk må få hjelp til er å leve verdige liv og bli behandlet som en i samfunnet. En av et optimalt flokken. Samfunn med optimal ruspolitikk og en optimal rusbruk blant befolkningen vil være sånn på at alle bare nyter det som du vil gjort med alkohol da, på en måte som eller når det kalles å bruke alkohol. For så veldig riktig heller med at man bruker det som skal vi si det, folk flest bruker alkohol som en slags nytelsesmiddel, som en slags stress relief på sett og vis. Altså er det et skal vi si, liksom, optimalisert ønske rundt rus, at vi bruker liksom, tar marihuana en gang i måneden, eller på en måte en sopp en gang i halvåret, at liksom, det er lov, men det er der man liksom, ønsker at liksom, vi vil jo ikke at folk skal bruke det så mye at det går ut over deres evne til å på en måte ta vare på seg selv, de rundt seg, levere ting tilbake til samfunnet. Det er jo den biten der man vil unngå, at du ender opp med mennesker som på en måte ikke bidrar til noe, eller greier å bidra til å ta vare på seg selv. Ja. Basically. Ja, var det et spørsmål? Jeg sendte bare over til deg her. Sånn ja, ja, nei. For det er jo tunge bruken som på en måte vil komme til livs her, og på en måte, jeg tror det er vel ingen som på en måte sånn, er helt fremmed for at det viss i en vakker verden at alle bruker... Men altså, de tunge... De er et dårlig uttrykk, føler jeg også. Tunge brukere? Ja, men hva er de 300 kilo, liksom? Men altså, de tunge brukerne, de har jo... Jeg føler at når vi snakker om det nå, så snakker vi om det som om narkotika er det eneste problemet deres. Mhm. Det er jo ikke, altså de har jo en hel, alle har jo en helt egen historie her. Mm. Og det, ja, de er jo et symptom på at samfunnet vårt ikke gir et samhold som er verdt eller liksom, altså de har jo sine grunner. De har jo sine grunner til å lete etter hjelp i rus. Mm. Og lete etter en eller annen forståelse i rus. Og jeg tror at det er en veldig dårlig idé å straffe og kriminalisere noe som noen føler er hjelpen deres. Eller liksom, altså, det ender bare med å sende de enda lenger vekk fra det riktige sporet, på en måte. Det kan jeg helt enig i. Altså, ja, at den... For motivasjonen deres må uansett komme innifra, liksom. Mm. Og det... Ja. Når du blir fortalt at til og med det greiene som gir deg en liten god følelse er
helt helt uacceptabelt. Och och detta vill vi ha. Detta är det värsta. Du tycker inte målet I sig själv bör vara som att få flest möjligt ut av rusen att det är vanskligt att och kunna operera ska vi säga I samhället då för det är ju en terskel här på något sätt. Jo nej jag följer mål må vara inkludera folk I samhället men det blir väldigt naivt att tro att alla passar in I en sån in I samma boxen där jag tror det många som jag tror vi går glipp av väldigt många goda resurser I folk med att ha för snävre boxar och båsar. Tror du har sett liksom någon sån debatt på det också sån typ att eller berättningar är väl kanske från folk som går jämnligt på heroin för exempel men pröver och vill delta I samhället som för exempel jobbar I barnhage eller och så vidare men att jag vet inte om bruken också är skjult på sätt och vis att det inte att inte omgivelsene vet om sånt då men är det alltså på något sätt syns det är en förenlig grej att vi bör liksom även om du brukar heroin då och liksom på något sätt inte kommer ut av det att det också bör vara människor som bör vara inkluderade I samhället på typ arbetsplatser jämnt över bör folk andra folk få veta om det eller är det som på ett bättre mål att få folk först ut av rusen och så in I samhället. Jag tror det är en övergång där men du, alltså det är vissa jobb så blir värre att göra än andra. Ja, okay. Säger sånt men ja, nej det att få folk tillbaka I samhället är ju det är en väldigt komplicerad grej. Men tänk på som en stigma som på folk som typ har också sån de flesta vill ju väga sig väldigt och att det ska vara någon en heroinbruker. Ja, då går det stå här. På en arbetsplats eller ett ställe. Det går att du tillpassar dig. Det är väldigt bra. Det är en bra övelse. Jag syns det har fått det för alla så kommer jag cancella dig alltså. Den här podcasten har varit cancella för länge sedan så den börjar bli robust nu tror jag. Men vad var jag? På jo alltså det stigma som narkotika och speciellt heroin har då och det är kanske andra ting som är mindre värre än det och som att det ska vara folk på arbetsplatser och speciellt kanske sån omsorgsyrker och folk har ett rusproblem. Jag tror det sitter väldigt långt inne för kanske stora delar på något lokalmiljöer och människor som och att det ska ske då att på det att de har en liten tillit att det ska fungera. Det är ju på något kanske ett väldigt stort hinder då. Ja, nej, det är ju alltså utan tillit så kommer du inte någon väg. Och jag tror att det är ett kämpeproblem för folk med rusproblem och känner på att ingen har tillit till dig. Men alltså ja. Det är ju ja, det är komplicerat eller liksom. Det är vanskligt att ha tillit till någon som är berusat och inte är sån som du känner dig på något sätt. Ja, nettopp. Så ja, vad det är ju nettopp det är ju den tillitsbiten vanskligt för att rus gör det jo väldigt lite kompatibelt att vara med I väldigt många sån typ samhällspositioner då. Så på sånt som för samhället är riggat så är det ju väldigt vanskligt att ha ett sånt problem och ska fungera normalt med mindre man gör det inkognito då. Ja, den rehabiliteringsdelen där från heroinist till statsminister, den är ganska lång. Det är som ett bra program då. Ja ja, det var faktiskt det jag pitchat in till NRK. Nej, men nej det är alltså jag syns det är vanskligt att säga något smart om hur vi rehabiliterar folk bäst möjligt, men jag tror att vi jag tror att det att reglera och avkriminalisera rusbruk, alternativ rusbruk, så tror jag att vi I vart fall inte skubbar flera folk in I en kriminell livsstil.
Og bare som en ting som for ungdommen liksom, så er det en av de her store PR, eller en av de store agurknyhetene for et par år siden i Dagbladet VG er jo liksom gjengproblemer i Oslo, og så har du liksom en i gjengen 70% av inntekten deres kommer fra å selge hasj, liksom. Det er en enorm rekrutteringsarena for ungdom som prøver å finne en identitet, og finner noe som er veldig kvikk payoff i. Du får liksom, du får en identitet, du føler deg kul, du har venner, og noe å drive med, og du tjener penger. Men det er jo en enorm rekrutteringsarena for ungdomskriminalitet. Ja, definitivt. Så du mye av det når du vokste opp selv med de miljøene du vokste opp i? Jeg reflekterte kanskje ikke så veldig mye over det, men var det type miljøer og venner altså, på en måte, som på en måte, enten ikke brukte, men også kanskje dealet eller solgte, og så kom tjukt inn i det? Ja, jo det. Og så er jo det... Men det er jo mye derifra jeg også engasjementet mitt kommer fra, da, fordi at jeg har jo merket hvordan det har vært, liksom, av og til så blir vi stoppet, vi var på tur til Oslo, så har vi bagene våre, og så er vi en guttegjeng på 5 stykker med forskjellige opphav. Og da blir vi liksom stoppet og ransaket fordi at vi løper fordi vi er sent til flytog, liksom. Men hvis jeg er alene, så er det ikke noe pes. Og bare så at jeg har blitt stoppet med, når jeg liksom har, for jeg har jo hatt flere epoker av klesbruk, liksom. Så bare sånn, ok, jeg ble stoppet den ene gangen, og de trodde ikke at jeg bodde, eller at jeg bodde der jeg bodde, og sånn. Og da hadde jeg liksom, jeg, på en måte liksom, en lue, en hatt, nå avslag jeg en liksom dårlig fashion øyeblikk for meg, men en veldig hasjrøykende hatt da. Kan vi google dette her? Det? Nei, det er ikke noen bilder, heldigvis. Det var på en måte før... Du kan sende til meg etter podcasten. Ja, men det er det. Man tok jo ikke så mye bilder på det. Eller liksom, dette, jeg var 17 liksom. Sånn, ja, og engangskamera på den tiden. Ja, det er kanskje et godt blindskudd. Hvis det dukker opp, så skal jeg etter sånn. Ja. Men bare det å liksom... reflektere i senere tid over hvem som blir stoppet, hva som gjør hva. Så har jo jeg personlig erfaring med at systemet rammer skjevt, og at jeg hadde gode forutsetninger for å klare meg, men andre har ikke så gode forutsetninger. Altså det er det vi, du sier vel ikke her nå, men det er jo mye det som, på en måte, som har vært mye med sånn der forhold mellom, som vi har lest i medier, men forhold mellom politi og kamelen, og type Bergens politi spesielt, som skal vi si, mye av skal vi si, musikk, kulturmiljø eller innvandrermiljø har følt seg jakta på, eller på en måte at de har noe horn i siden og hele tiden prøver å få bukt med noe, eller prøver å følge med det og alt mulig sånt. Og så er det litt du hinter til, at det er som et slags hint av rasisme her, i, liksom, blant mellom miljøer og politiet? Om du kaller det rasisme, eller om du kaller det bare latskap, intellektuell latskap, der du bare der det er en aksept for å ikke respektere rettighetene til visse mennesker. Og da kan det enten være minoritetsungdom, eller voksne minoritetspersoner, men også gamle kjenninger, liksom. For det er jo liksom en del av det, at det er, liksom, det er ganske trist å tenke på hvor mange tusenvis av personer med rusproblemer som har måttet gå gjennom veldig krenkende kroppsvisitasjoner fordi at
ja, de besitter de bare en liten mengde. Ja, ja, men også at de bare ute og går. Mm. Og de har vært og fikset seg et eller annet. Så de har ikke noe på seg engang med at de tar inn? Jo, nei, de kan jo bli, de, ja, kanskje de ikke har noe på seg, men kanskje har de noe på seg. Men grunnen til å oppsøke de er jo bare det at, der ser vi en, og der ser vi en som vi kjenner fra før, vi ser hvordan det går med han. Mm. Og så, ja, nei, han tegn og symptomer, de har liksom noen tegn og symptomer, så de har blitt lært opp i at, ok, denne personen virker nervøs, eller han er trøtt i øynene, han ditt og datt. Og der, ja. Det er jo balansegang her på en måte, at politiets tilstedeværelse er jo til et visst punkt nødvendig og bra, men at det da går feil på et eller annet sted på den linjen der, da? Ja, jo, helt klart. Vi trenger jo politiet. Jeg sier ikke, det er ikke defunde politiet. Nei, jeg sier vi kan defunde Norsk Narkotikapolitiforening. Det kan vi gjøre 100%. Jeg tror ikke jeg er den eneste som ikke har skjønt til hva... Jeg burde gjort research med den der, men jeg har ikke gjort det, men, og det er sikkert flere med meg som lurer på hva, dette, hva er Norsk Narkotikapolitiforening? Nå er vi inne i den 7 timers podcasten din. Nå går barnehagehentingen, den går til helvete. Skal du ringe barnehagen før vi begynner nå? Nei, altså... De har jo vært en premissleverandør for den offentlige debatten om narkotika i Norge i mange år. Først, hvem er de? Altså, er det en liten... De er en privat forening som består av polititjenestefolk og tollere og noen fra... Hva heter det? Fra påtalemakten. En ideell organisasjon som drives på frivillig basis av ca. 3000 medlemmer fra politiet, tollvesenet, påtalemyndigheten. Ja. Ja, basically det du sa. Og de ble startet på 80-tallet en gang. Og de... 1991. De hadde 30-årsjubileum i fjor. 1991, ja. Svær fest ut på Telenor Arena her. Du var kanskje og spilte den. Ja, ja. Jeg spilte den Kjem Kjøs Siv Jensen. Alle digget det. Men det er jo de som jobber med dette, så de må jo på en måte rettferdiggjøre sitt eget arbeid. Og så har de liksom opplært politimenn i for eksempel det å møte rusbrukere da, med sine tegn- og symptomer-kurs. Mm. Som ikke er basert på noe forskning eller vitenskap. Det er litt sånn her tynt grunnlag de baserer seg på. Men masse ting er adoptert fra Amerika og litt sånn... kortslutning, altså oppstår i jakten på å utslette narkotika. Krigen mot narkotika. Det er det her begrepet som jeg misliker, og som jeg er veldig farlig i alle typer sammenheng, nesten. Det er nullvisjons... Ja. Ja, nullvisjon for narkotika. Nullvisjonen er jo helt... Det er galskap. Ja. Per se. Og det innrømmer jo de selv. Mm. Men enda bare kjører på med samme greiene. Men ja, det blir vanskelig. Det er enormt komplekst bilde hva de her holder på med. Da. Men det er derfor Justisdepartementet har opprettet en gransking av NNPF for å se om det har oppstått en uheldig rolleblanding mellom det å være politifolk og representanter for NNPF. Fordi at når de stiller opp i avisen med politiklær, så ser det ut som at det er politiet som sier at ja, nei, vi er imot rusreformen. Vi vil ikke at rusreformen skal skje, fordi at det vil innskrenke våre etterforskningsmuligheter. Mm-hmm. Og et politisk politi er jo ikke noe vi har lyst på. Vi har jo ikke lyst til at de som får betalt for å gjøre disse jobbene skal drive kampanje for å få mer midler. Eller, ja. Mm.
Det blir jo litt rotet. Så Justitsdepartementet, de begynte i fjor å opprette et rolleforståelsesutvalget, som har gått veldig i dybden av NNPF, og skulle egentlig komme med en rapport nå i oktober, men den har blitt utsatt i januar, fordi at NNPF ikke ville gi fra seg dokumentasjon, blant annet medlemsblader og så videre, som har blitt etterspurt. Så den selve granskingen har rett og slett blitt litt utsatt. Eller offentliggjøringen har blitt utsatt. Så det blir jo veldig spennende å se hva den rapporten vil si. Men jeg har jo sett spørsmålene, og de er jo veldig spennende. Ja. Der peker man litt på liksom hvor kunnskapsgrunnlaget kommer fra. Eller man etterspør det, og det er kunnskapsgrunnlaget på en måte at så farlig er marihuana, så farlig er dette, dette er konsekvensen, og dette her vet vi om på en måte hvordan det påvirker hjernen til barn og unge, altså sånn type ting som på, forskning da, eller type rapporter fra andre typer ja, også, ja, nei, i det hele tatt. For å underbygge på en måte organisasjons sitt formål? Ja, men eller hvordan du møter mennesker da. Se hvordan de har opptrådt. De går jo gjerne ut i media og sier narkotika er overalt. Det er at du tror, altså dette må vi slå ned på. Og så neste uke så har de et kurs i den bygden. Der de da tar seg betalt for å holde et kurs og lære alle om hva man skal gjøre og ikke gjøre. Og så er jo det en sånn gjengående mønster av liksom at for eksempel nå, da, så nå er det masse saker om kokain i Sandefjord skole, eller og der er jo liksom tre stykker fra NNPF som jobber i skolen eller noe sånt nå, som rådgivere. Men de pusher på en måte et narrativ om at krise, det er panikk, nå kommer vi for å hjelpe, her kjøper vi kurset, og så er de der inne og jobber forebyggende på veldig tynt grunnlag med en retorikk som gjør, som fremmedgjør ungdom som kanskje er bare er nysgjerrige på noe, men at disse ungdommene, de skal vi nesten fryse ut, og de skal vi sette på ruskontrakter som ikke har noe sånn her vitenskapelig, eller som ikke har noe, viser seg ikke ha noe effekt. Det er jo, disse ruskontraktene er jo liksom... Jeg har aldri hørt om ruskontrakter, hva er det for noe? Ruskontrakter er sånn, hvis du blir tatt som ungdom, så blir du på en måte tvunget til å avgi pissprøver. Og så lenge du er med på å la de invadere deg, så blir du sikkert følt opp i, jeg vet ikke, et år eller seks måneder med at ok, da må du gå og pisse. For å kunne gå på den skolen videre. Ja, sikkert for å fortsette å være den du var, på grunn av denne ene tingen du har gjort. Kjærkål, helseministeren, hun har jo svart i Stortinget på at dette er jo noe vi anser som ikke, hva heter det? Nei, det? Ja, vitensnære, eller at det er ikke noe sånn der... grunnlag for å si det. Ja, grunnlag for å bruke, på en måte. Det er masse NNPF på en måte har gjort som jeg tror har veldig dårlig
effekt og fremmedgjør flere enn vi egentlig har behov for å fremmedgjøre. Men tenker du at det sånn på at virksomheten deres sånn i utgangspunktet unødvendig og langt over streken, at de burde ikke vært der, eller at det ligger et slags edelt formål inni der som burde vært mye mer moderat i forhold til sånn type informere og forebygge og ikke på en måte gå lenger enn det? Nei, altså veien til helvete er jo brolagt med gode intensjoner, så jeg tror at det er gode intensjoner der, og så er jo det, folk jobber jo med det og vil jo på en måte tro at de gjør en god jobb, men det er jo heldigvis mange flotte, gode folk i politiet som bruker stemmen sin til å snakke ut mot NMPF og de, og det er jo liksom, der ser jo ofte at det er gjerne folk som jobber på politihøyskolen, eller Katrine Holter, jeg kan anbefale Katrine Holter sin podcast om juss. Der er det også litt om ruspolitikk også. Bård Dyrdal, en veldig bra politimann som er for en avkriminalisering. Og en annen, jeg husker ikke, Tanja et eller annet, som jobber på politihøyskolen også, som på en måte har mer det der humane sporet, da, og en softere approach til disse problemene, som jeg tror er mye mer hensiktsmessig. Men jeg tror jo også at mye man har lært på politihøyskolen av teori, er noe som blir satt litt i andre rekke når du kommer ut i praksis, og du plutselig jobber med folk som er vant med å gjøre ting på sin måte. Og de som er litt sta, og er vant med å gjøre ting på en måte der det å fjerne all narkotika i samfunnet er viktigere enn rettighetene til de som er truffet av problematikken mest, rusbrukerne. De som kjører på med det, de er jo litt vond å vende, tenker jeg. Og de faen, nå glemte jeg litt hva jeg skulle si. Men vi kan jo ta sånn bottom line på både liksom ruspolitikk og det jeg skulle si, det er at de menneskene er jo de også som nå det siste året etter at Riksadvokaten har kommet med en presisering om at det ikke er lov til å undersøke, la oss si at de ser deg og de ser at du ser litt påvirket ut, så før så bare gikk de inn i telefonen din, eller de kunne ta deg med inn på mistanke og se på deg i skrittet ditt. Det er ulovlig tvangsmiddelbruk. Riksadvokaten har presisert dette. Og da, de som har vanskeligheter med å akseptere dette, det er jo ja, det er en del av de, men det er, de har vanskelig med å respektere at folk har rettigheter, liksom. At du kan ikke bare se på et menneske som det siste leddet i en sånn etterforskningsprosess der 300 ledd bakover, så er det en narkobaron, liksom.